Espen og Marius. Julekjøkken! Ja, julekjøkken, ja, hvor vi skal lage napoleonskake. Du sa det var julekake. Nei, napoleonskake. Ok, ja, du, og så Marius, kan du finne ingrediensene, mens jeg finner litt, vi må ha litt musikk. Nei, sånn. Musikk. Sånn. Så vi ser, Marius, hvis du finner ingrediensene da, skal jeg se hvordan det her funker, skal vi se, der. Nei, faen! Der. Skal vi se, det var... Ok, finner du ingrediensene, Marius? Smør. Her, egg, mel, smør, litt av hvert. Ja. Ja. Først tar vi egg i bolle. Nei, mel. Mel. Og det er litt margarin. Faktisk. Her, svart smør. Nei. Smeltesmøret. Vi får bare ta det sånn dette her. La vi litt sånn her. Banan. Vi trenger et julehandel. Ja, nå koser vi oss sånn, Marius. Begynner vi litt sånn her, god morgen Norge, sånn. Litt mer på sjansen litt. Ja, det ser godt ut, ja. Så skal jeg finne litt fram. Vi må fremover. Ja, mat i kjøleskapet. Ja. Det ser ikke godt ut. Det ser veldig godt ut. Jeg tror jeg glemte vann. Ja. Nei, nå skjønner jeg hva jeg glemte maten og melet. Litt grann. Vi får bare ta litt ketchup. Ketchup? Ja, men da går det, det er fint. Vi spiser krem. Det ser ikke godt ut, Espen. Hva synd med den kremen, men. Så. Det er veldig fint. Vi kan se her nå. Det er en fin blanding av napoleonskake. Men så dere? Nei, vi må ha litt mer hvetemel på den her. Ja, kanskje det. Vi sitter på ovnen. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Så skal denne nydelige blandingen her, den skal stå i ovnen en god stund. Men så god tid har vi ikke. Vi skal ha fremføring av prosjekt, og da på 1 time, litt over 20 folk, og da har vi ikke så veldig god tid, nei. Så vi må nesten, ja, så vi har jukset litt, ja, ikke sant, Marius? Ja, vi jukser litt. Og vi har, se her, vi har ferdig napoleonskake. Og, ikke det nydelig, Marius? Du skal smake litt på denne her, ikke? Ja, du, den er mindre. Skål. Seit 3 Jahren spielt diese schwedische Gruppe schon zusammen. Så, nå skal vi. Bjørn. Ja. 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 Hei, Espen! Hei, Marius. Snakkes. Marius. Julekjøkken. Ja. Musikk til. Og nå